Hei, god dag, alle sammen. Siste video angående potenser. Og vi skal se litt nærmere når vi har potenser med negativ grunntall. Ok? Så potenser består av to deler, grunntall og eksponent. Så hvis grunntallet er negativt, vi får noe som kan være slik. Hvis jeg tar et eksempel med minus 3 opphøyd i andre. Det er veldig viktig at hvis grunntallet skal være negativt, at jeg gjør parentes. Fordi det er alt som er inne i parentes, som skal gjentas to ganger med multiplikasjon. Ok? Så her jeg gjør minus 3, og jeg har det tallet over som er 2. Det vil si at alt det som er i parentes, må skrives to ganger som faktor. Så det blir 3 ganger minus 3. Ikke sant? Jeg kan ha med parentes eller uten parentes, men med parentes er det litt mer leselig. Fordi ganging og minus etter hverandre blir det for mange tegn etter hverandre. Ok? Og det er minus 3 ganger minus 3. Negativ ganger negativt, det er positivt. Og 3 ganger 3 er 9. Ok? Hvis jeg tar for eksempel minus 3 i tredje, da får jeg minus 3 ganger minus 3 ganger minus 3. Ikke sant? Fordi det er minus 3 som vi skriver 3 ganger. Så vi har 3 faktorer av minus 3. Så det blir 3 ganger 3 ganger 3, det blir 27. Vi tar de to første negative fortegnelser. Minus ganger minus, det er positivt. Så vi får et positivt svar med disse to. Ok? Det er pluss 9. Og pluss 9 ganger minus 3, det er positivt ganger negativt, så det blir negativt. Og minus 27. Så nå, hva skjer hvis vi er 3 i fjerde? Minus 3 i fjerde. Da har vi minus 3 ganger minus 3. Beklager. Ganger minus 3 ganger minus 3 ganger minus 3 er lik. Jeg tar bare tall med tall først. 3 ganger 3, det er 9. Ganger 3, det er 27. Ganger 3, det er 81. Ok? Nå jeg må vite om det er pluss eller minus. Så vi tar de to første. Minus ganger minus, det er pluss. Pluss ganger minus, det er minus. Og minus ganger minus, det er pluss. Så det blir pluss 81. Ok? Jeg kunne gjøre det på en annen måte. Jeg kunne gjøre det at disse to minus og minus, det er pluss. Disse to minus og minus, det er pluss. Og pluss med pluss, det er pluss. Ikke sant? Så nå, hva er det dere ser? Dere ser at når vi har et partall som eksponent, 2, 4, vi får pluss svar. Når vi har et partall 4, dere ser at svaret er pluss. Og når vi har et oddetall, 3, vi får negativt. Så dere kan bruke denne regelen for å gå fortere. Så hvis vi har for eksempel minus 2 i 5. Jeg vet at det skal være negativt,
fordi 5 er åtte tall. Ok? Og så jeg må gange 2 med 2 er 4, ganger med 2 det er 8, ganger med 2 det er 16, ganger med 2 det er 32. Så svaret er minus 32. Hvis jeg er minus 10 i 5, jeg vet at det skal være negativ, fordi det er åtte tall. Og 10 ganger seg selv, det blir med 5 nuller, fordi eksponent er 5. Så minus 100 000. Hvis jeg gjør minus 1 ganger seg selv 32 ganger, jeg skal få et svar som er pluss, fordi det er et partall. Ok? Og 1 ganger 1 ganger 1 ganger 1, uansett hvor mange ganger jeg ganger 1 med seg selv, det blir alltid 1. Så det blir pluss 1. Nå hvis jeg gjør minus 1 opphøyd i 63, jeg vet svaret med en gang. Det må være negativ fordi 63 er 8 tall. Og 1 ganger 1 ganger 1, det er 1. Så minus 1. Ok? Så her er det veldig lett til å finne svaret. Vi tar minus 4 i andre. Ja, da jeg vet at det er minus 4 ganger minus 4. Så det blir 4 ganger 4 er 16. Og minus ganger minus er pluss. Men jeg vet også fordi det er 2 av partall, så det skal være pluss 16. Nå, hva er det som skjer hvis den minus ikke er i parentes? Slik det er. Ok? Her, minus 4 i andre, det er det motsatte av pluss 4 i andre. Ok? Dette er et negativt tall, og dette er et positivt tall, selv om det er skrevet som en potens. Eh? Så den minus bare sier fra at det er negativt. Den har ikke noe å gjøre med den potens. Så da har vi minus foran. Vi vet at 4 i andre, det er 4 ganger 4. Så nå er det bare den 4. Som vi skriver to ganger. Den minus, nei, den minus bare står foran. Det er bare for å si fra at svaret skal være negativt. Ok? Vi skal få et negativt tall. Og da svaret er minus 16. Så vi kan se noen oppgaver. Ok? Minus 2 i tredje ganger minus 2 i fjerde. Ok? Den minus foran den 2 i tredje viser at den er faktor, den første faktor. Ok? Jeg regner ut faktor etter faktor. At den er negativt. Så jeg skriver minus foran. Fordi den er ikke i parentes, så det blir 2 ganger 2 ganger 2. Jeg skal gjøre det i farge. Den første faktor skal jeg bruke rød farge. Den er her. Den andre faktor skal jeg sette i blå farge. Ok. Og den gangen. Det er regneoperasjon mellom dem. Minus 2 er i parentes, så det blir minus 2 som jeg skriver 4 ganger, og ikke bare 2. Ok? Så nå vi fortsetter. Vi har fremdeles minus foran. Og så 2 ganger 2 ganger 2, det er 8. Sånn. Vi har den gangen. Og nå vi har minus 2 ganger minus 2 ganger minus 2 ganger minus 2. Vi har 4 negative fortegnelser. Det er partall, så det blir pluss. Og 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2, det er 16. Bare for å skille positive eller negative tall med regneoperasjoner.
Minus 8 ganger 16. Dere kan gjøre det slik. Det er 8 ganger 8 ganger 2. Så 64 ganger 2, 128. Nå er det positivt eller negativt. Vi har et negativt tall ganger et positivt, så det blir negativt. Minus 128. Det er en oppgave til. Minus 2 i fjerde del på minus 2 i tredje. Jeg foretrekker alltid å skrive den deling med to punkt som en brøkstrek. Så den første, minus 2 i fjerde. Den minus, det er bare fortegnelse. Så jeg skriver det foran, og fire toer som ganger sammen. Som ganger sammen. Og så har vi minus 2 i tredje. Så minus 2 ganger minus 2 ganger minus 2. Er lik. Oppe vi har minus 16. Og under har vi et antall partall av negativ fortegnelse. Så det blir negativt. Og det blir 2 ganger 2 ganger 2, så det blir 8. Ok? Og når vi deler et negativt tall med et negativt tall, vi får et positivt tall, og 16 delt på 8, det er 2. Sånn. Så da det er bare å øve med det. Det er ikke komplisert. Bare husk hvis fortegnelse er i parentes eller ikke i parentes. Og dere vet betydning til en eksponent, så dere klarer dere fint. Takk for meg.